Journalistikk er historiefortelling. Journalistikk er å oppdage ting som er galt, eller ting som er bra, og klare å gjenfortelle det sånn at du og jeg kjenner det i magen. Det beste med studiet, må jeg si, er den dynamikken vi har i klassen. Vi har veldig mye diskusjon, og veldig ofte er vi uenige, ofte er vi enige, men det skaper liksom mer som vi lærer av hverandre og ikke bare foreleseren. Journalistikkstudiet er et ganske praktisk rettet studie. Allerede fra ganske tidlig i studieløpet så begynner du med å skrive nettsaker og lage videoreportasjer og podcaster, og det gir en stor verdi i form av å forberede deg til praksisperioden. Noe av det aller viktigste for oss når vi utdanner journalister ved Universitetet i Bergen er å sikre at de får jobb etterpå. Og stort sett alle våre studenter har jobb når de er ferdig med bachelor. Veldig mange av dem har fast jobb før de er ferdig med eksamen.